Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er uke nummer 3 i bloggserien vår i januar, som er Plan With Me-videoer i Happy Planneren vår. I dag så er jeg super, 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 super happy. Altså, excited, hva er det på norsk? Ja, uansett. Veldig, veldig glad for at jeg kan bruke det settet her. Det settet fikk jeg til jul av Pia. Hun har snakket med Tonje, som driver Paper Polar Bear, som er en butikk på Etsy. Jeg kan linke den butikken under her. Og fikk det settet her laget til meg i måla til Happy Planner. Og jeg er så glad, for dere vet jo at jeg er stor Harry Potter-fan, og nå kan jeg bruke Harry Potter-kit til å planlegge planeren min. Så jeg skal ikke skrevle for mye, vi bare setter i gang. Når jeg planlegger, så har jeg det med å bruke samme, la oss kalle det oppskrift hele tiden, at jeg pleier å putte samme tinga på samme stedene. Så vi begynner med to-do-headerne som skal øverst her. Og så skal de få en sånn hjertesjekkliste under seg. Og nå skal jeg prøve å være skikkelig, skikkelig nøye, så alt blir rett og fint. For jeg kjenner at Harry Potter-kittet fortjener det. Eller alle kit fortjener det. Jeg bare, det er jo noe spesielt med Harry Potter, vet du. Sånn, det startet bra. Jeg bare følger bortover sånn for å få de fargene. Så under lista mi her så skal det da en today header inn. Og under de så skal det da en full box. Nå har jeg jo selvfølgelig lyst til å matche litt på fargene. Så den første det jeg kommer til å sette inn er den utrolig kule her. Ja, nesten helt rett alt sammen. Ikke dårlig. Så skal Little Things headeren inn. Og så er det jo da tid for Little Things da. I det settet her så følger det med mat og sånne sko. Den skoa, eller de skoa, det er jo til trening, men så vi får se hva jeg gjør. Men det følger også med sånne TV, og de skal jeg bruke til videoer. Så da skal jeg sette inn de matklistermerkene og TV-klistermerkene. Jeg setter også inn en av de med sånn sko på, men så skal jeg også bruke noen andre klistermerker til å på en måte dekke over den skoen. Sånn at jeg kan bruke det til noe annet. Og så skal jeg sette inn den tomme, litt sånn, det er et sånt som du kan skrive hva som helst på egentlig. Så den skal jeg også sette inn her. Og helt nederst der så skal det da inn et sånn halvboks-klistermerke som matcher fullboksen. Den kommer til å gå litt nedafor der, men det gjør ingenting. Så er det da denne sidelinja vår her. Tar jeg det fullboks-klistermerket som er igjen, tar jeg og bruker øverst her, og dekker over kalenderoversikten som står på toppen. Så har hun et utrolig kult klistermerke, som er en sånn sideboks-klistermerke, som er for hele siden her. Så da setter jeg også inn den, og da begynner jeg nederst, fordi det gjør ikke når man går litt over klistermerket her oppe. Så da bare liner jeg den opp helt nederst, og legger den oppover. Sånn. Woohoo! Da er uka mi ferdig. Det eneste jeg skal gjøre nå er å sette på weekend-klistermerke. Og det pleier jeg å sette da litt sånn øverst her oppe. Kant i kant med headerne. Sånn. For å si sånn, jeg digger det settet her. Jeg digger Tonje som spesial lagde det til meg, og jeg digger Pia som ga det til meg til jul. Så veldig, veldig fornøyd med denne uka her, altså. Gleder meg til å fylle den ut. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Trykk abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer.
Og så ses vi. Ha det bra!